han er stråka for de at han hadde fin i tid. Ja, nå har jeg fått et oppsett, jeg er uten klasse 3, så nå var jeg som må... Ja, her er det mikrostereo, her skal Ove Halvorsen løs på Geir Aras, han ender inne på innebane. Ja, så snurrer han selv. Ja, da snurrer han selv inn i samme sleng. Halvorsen har punktert på et bankhjul, og de står og snurrer inn i svingene. Det er ikke bare her. Det er jo bare... Markus Johansen da, som har hatt bilen ikke er sunn. Ja. Han var jo en tur innom Sandfjellet i starten, så det... Vi skulle kanskje begynne å vandre i Sandfjellet, sikkert for. Ja. Ja, Ove Halvorsen bare kommer trillende forbi her, så da er det bare Markus da som kan kjøre mot klokka. Så da kan du stikke og finne papirene dine, for da er det bare Markus igjen. Ja, nå har jeg fått lånt noen papirer her nå. Du har fått dem, ja. Ikke minst har vi borte, det manglet på oppsettet mitt, men jeg har fått lånt noen her, så det går bra. Jeg trenger jo ikke det for å holde dette gitt her i orden da. Ove er bare på tørstegjerne inn der. Ja. Markus passerer her nå. Ja, det blir jo bare han som kommer til mål her. Det er i alternativet der, Sjef. Ja da, går inn nå. Jeg står her nede og ser om det er en synderkvart som ligger rundt på innebanen etterpå. Ja vel. Hva var det? Ja, det er en runde igjen da, og passerer nå på en vante, en vante. Nå kjører vi hele tiden, så det er jo bare å trykke på den der klare nå. Er du hjelp? Ja. Ja, Markus kommer på et mål her, han. Ikke noe å si på satsingen oppover her. Neida, Markus Johannesen Trøgstad går inn på 2.22.26.